Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så det tid for ingen overraskelse, men favorittene i november. Forrige måned så var jo jeg i Malmö i slutten av måneden. Denne måneden så skal vi være i Malmö på slutten av måneden, så vi må filme den videoen her litt tidligere enn vi vanligvis gjør. Det 22. i dag. Kent har bursdag. Vi skal snakke om favorittene våre for november måned. Nå begynner det å nærme seg desember. Yay! Vi godt i gang med Vlogmas-videoer, så det bare til å glede seg, folkens. 1. desember, da starter det. Vi hopper inn i månedens favoritter. Det første jeg har lyst til å nevne en Heat Protection Mist. Den her fra Tony & Guy, og jeg pleier jo alltid å bruke denne Schwarzkopf Got To Be Guardian Angel Heat Protectant-sprayen, men så fant jeg den der. For den har jeg tydeligvis kjøpt på tilbud, for prislappen står fortsatt på. Og den gjør håret så utrolig mykt. I dag så har faktisk håret mitt lufttørka. Uten at jeg har fått noen særlige krøller, så jeg vet ikke hvordan de har blitt da. Ja, så det ganske utrolig hvor lite krøller du har nå hvis du har... For du har ikke satt opp mens det er lufttørka, eller har du det? Nei, så har jeg en Rituals, The Ritual of Sakura Softening Rice Scrub. Den lille her følte med et sett som jeg fikk til jul i fjor, og da fikk jeg jo veldig mye av den lukta, fordi jeg hadde ønsket meg parfymen i lukta, eller Body and Hair Mist heter det vel. Og da fikk jeg også mye annet, for det favorittlukta mi fra Rituals. Ja, for du fikk vel 4 eller 5 av denne parfymen? Ja. Som sagt, det her en scrub, og jeg bruker den spesielt på albuene mine, for at jeg har litt sånn tørre albuer etter pappa. Jeg skylder på pappa. Veldig fin å bruke. Og så den siste favoritten Simple Rest and Reset 72 Hours Hydrating Gel. Og den her har vi fått i en goodiebox. Den lukter veldig godt, men så den også veldig sånn... Det vanskelig å se på kamera. Det jo en gelé, da. Han trekker seg veldig fort inn i huden og sånn. Jeg har to typer hårstrikker. Det første denne typen. Disse gummistrikkene som kan minne litt om nøkkelknippet jeg hadde når jeg var liten. De sitter utrolig bra i håret mitt. Det eneste som jeg synes litt synd at de vier seg ut veldig fort. Men jeg mener å huske at noen hadde tips til meg om å legge dem i varmt vann eller kaldt vann eller et eller annet, og så trakk de seg sammen igjen. Når jeg setter opp med en sånn type strikk, så får du ikke de merkene etter strikken. Den andre typen hjemmesydde strikker. Guro har jo sydilla. Sying forresten en av favorittene mine denne måneden. Og har sydd scrunchies. Den som jeg holder her har Guro sydd. Den jeg har i håret her har jeg sydd. Jeg til og med jeg har klart å sy. På TV så har jeg og Petty sett på Your Homemade Perfect UK, som går, eller den ligger på TV2 Play, som det nå heter. Det 3 sesonger, og det da et sånt designprogram. Noen som har lyst til å pusse opp huset sitt kommer, og så forteller de liksom hva som problemet med det nåværende huset, og hvordan de eventuelt vil pusse opp og ha det og sånn. Og så det opp til 2 designere å lage hvert sitt design av huset, som da disse folka får se gjennom VR-briller. Plutselig så står du da i det opppusset huset ditt uten at noen ting er gjort. Jeg synes det en veldig morsom måte å vise fram et design på, og jeg jo blitt veldig interessert i interiørdesign og design generelt, og liksom det tanken på å pusse opp møbler, eller lage ommøbler til forskjellige ting og sånn. Jeg synes det veldig morsomt, så derfor så synes jeg det et utrolig kult program. De har også en versjon der de gjør det samme med hager, men det ikke like interessant for meg, men Petter, vi har sett på det, fordi Petter jo veldig interessert i hager. En annen ting som lå på TV2 Play, som gikk i 2014 på TV, vi bare, åh, det var kult, håper det kommer flere sesonger og sånn. Og så slo vi opp når det var spilt inn, så var det spilt inn i 2014, vi bare, jeg tror ikke det kommer flere. Tenkte å si at nei, det kommer ikke mer. Men det et norsk program som heter Redesign. Det to lag som får et rom, de får ikke vite hvem som bor der eller noe sånt, men de får litt av en hint. Har de 0 kroner i budsjett, så de må dra på fyllinga, lete på Finn etter ting som blir til bort og sånn. Det oppgaven da å redesigne det rommet, ved å bare bruke ting som du får gratis. Og det utrolig hva de kan gjøre. Det møbeldesigner og interiørdesigner og sånn som på de lagene da. Det folk som vet hva de driver med. Men det var veldig morsomt å se på, fordi at det sånn hva ting kan bli. Han var helt obsessed med å bruke et badekar. Han ville gjerne ha et badekar, for han ville dele de 2 lag stoler og sånn. Og så fant han jo da dessverre ikke noe badekar. Morsomt å se hvordan hjernen til disse folkene funker med at liksom de finner en ting, og så blir det noe helt annet. Så det har vært et kult program, og da veldig trist at ikke det kom. Med flere sesonger av det. Og det siste en film som vi faktisk så nå i helgen, og det Red Notice. Det en felles favoritt. På Netflix med Ryan Reynolds og
Dwayne Johnson. Ordentlig god action-komedie som var morsom. Du kjedet deg ikke når du satt og så på den. Begge altså, to spilte roller som den passer veldig godt til. Jeg har sett på en filmserie på With Love-appen som er fra Hallmark, som heter Mystery 101, som handler om en professor innen krim. Bøker, er det det hun er? Litteratur, men spesifikt krim hun underviser i. Hun samarbeider jo med politiet, men i hvert fall i de første filmene så er det veldig sånn ufrivillig fra politiet sin side. Men jeg synes den filmserien er veldig, veldig fin. Jeg tror det er 5 filmer som ligger ute på With Love nå. Jeg tror jeg hadde sett 1 av filmene fra før. Jeg har koset meg skikkelig med dem. With Love driver nå og legger ut veldig mye nye filmer. Så å si nesten hver dag så kommer det noe nytt, og det er veldig mye Hallmark-filmer da, vet du. Så jeg storkoser meg jo med With Love generelt. Så må jeg nevne Shang-Chi på Disney+. Jeg ble litt overrasket hvor fort han kom på Disney+, men for meg så gjorde ikke det noen ting, for da fikk jeg sett den. Guro skrøt jo veldig av den når hun og Petter var og så på den på kino. Slåss-stilen er ganske annerledes enn det du er vant til å se fra Marvel, men jeg synes han var veldig bra, absolutt i min topp 5. Dessverre så han klarte ikke å slå Captain America First Avenger av tronen på toppen, men det skal litt til fordi at, og det her har ikke noe med Chris Evans å gjøre faktisk, men Captain America er den første Marvel-filmen jeg så, og det er det som gjorde meg veldig interessert i resten av Marvel-universet. Så derfor så er den veldig spesiell for meg. Første Avengers-filmen er fortsatt en av de beste. Iron Man 1 er fortsatt en av de beste. Gleder meg veldig nå til Hawkeye-serien kommer. Jeg er veldig spent på, for Hawkeye er en av favoritt-superheltene mine fra det universet. Og så har jeg sett på Netflix-filmen Love Hard, som kom nå i november. Det er en juleromantisk komediefilm. Jeg har lest en del artikler og sånn om filmen, fordi at folk skryter av filmen, men så har de en sånn menn bak. Yeah. Og jeg skjønner det mennene veldig godt. Handlingen og hvordan disse to menneskene møter hverandre er litt sånn iffy med tanke på hva som blir gjort da. Så blir det liksom sånn, hvorfor har de valgt å lage en film som romantiserer catfishing, på en måte. Yeah. Jeg synes filmen var koselig, veldig forutsigbar, men det er romantiske komedier. Du setter deg ikke ned og ser på en romantisk komedie og forventer å bli veldig sjokkert i løpet av filmen. Du bør i hvert fall ikke gjøre det, for da blir du skuffet. Jeg synes han var veldig fin og god underholdning. Likte jeg julefilm, likte det veldig godt. Tok meg en artikkel på Facebook for at jeg skjønte titelen, for jeg var liksom sånn, hvorfor heter han det? Jeg trodde kanskje det hadde noe med at hun forelsket seg veldig fort i tidligere kjærester, fordi hun jobber jo med å skrive om mislykket forhold. Så jeg trodde det hadde noe med det å gjøre, men det hadde det ikke da. Han var koselig, men nå kommer det til musikk, og vi skriver sangene vi nevner i infoboksen under. Vi leser det bare opp nå, det kan gå litt fort, så derfor så har vi begynt å skrive det i infoboksen. For det første så har James Arthur kommet med album, og det er veldig mye av sangene der som er veldig bra. Og så har jeg da Here's Your Perfect av Jamie Miller og Salem Elite. Ikke sant? Altså, hvorfor har folk navn som ikke jeg klarer dette? Det står skrevet i infoboksen, og jeg sier nå bare at det er en felles favoritt, så jeg slipper å si navnet etterpå. Men Jamie og Salem synger den da. Singer With Me, Jake P. Cooper og Astrid S. Home, Wesley. Da Prim... Ikke sant? Nå er det et annet språk. Da Primera Vez, Brian Burr og Callum Scott. Den er også en felles favoritt, så slipper jeg å si det etterpå. If I Didn't Love You, Jason Alden og Carrie Underwood. Wild Hearts, Keith Urban. Truth About You, Mitchell Tenpenny. Undeniable, Kygo og Ex-Ambassadors. Bare Når Det Regner, Chris Holsten. Visiting Hours, Ed Sheeran. Jeg har First Light, Brown and Grey. 23, Sam Hunt. Wild Hearts, Keith Urban. If I Didn't Love You, Jason Aldean, Carrie Underwood. All Right, Clara May og Russell Dickerson. Det er den sangen jeg prøvde å forklare her om dagen. Okay. Getting Over Him, Laura, Alaina og John Pardy. Ghost Town, Benson Boone. Last of the Whiskey, James Arthur. Like My Father, Jax. This Can't Be Love, Victor Crone. Call Me Up, Young. Be Your Man, Reese Lewis. Why Can't It Be Over, Chase Wright. If You Met Me First, Eric Estridge. Breakups, Seaforth. Intertwined, Chase Wright, Delaney Jane. Home Sweet, Russell Dickerson og Lady A. Everywhere, Niall Horan og Anne-Marie. Main Attraction, Jeremy Renner. Og Anymore, Madeline Page og David Archuleta.
Vi måtte bytte batteri, så vi måtte ta en liten paus, men nå vi tilbake. Når det kommer til mat denne måneden, så har vi spist årets første pinnekjøttmiddag. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg glemmer hvert år hvor godt jeg synes pinnekjøtt er. Etter at jeg var sammen med Petter, så har jeg spist pinnekjøtt i hvert fall en gang rundt juletid hvert år. Og jeg synes det kjempegodt. Det litt dyrt for at man på en måte bare sier, åh, skal vi ha pinnekjøtt i dag, eller? Man kan ikke ha det samme dagen uansett, sånn sett. For man må jo vanne det ut og sånn. Man kan sikkert, men vi pleier ikke det da. Men det fantastisk godt. Og så det jo da nudler. Jeg og Petter elsker nudler. Det som regel kveldsmaten vi spiser. Og jo sterkere, jo bedre, samtidig som det verre. Det gjør jo fysisk vondt å spise dem, fordi det så sterkt. Men det så fantastisk godt, så vi klarer ikke å være. Hvis vi spiser de helt sterkeste som vi liker godt, så må vi dele en pakke, for da må vi spise halve pakka hver. For vi klarer faktisk ikke å spise en hel pakke, fordi det gjør så vondt fordi det sterkt. Jeg skal så ikke smake på den. Jo, du må så smake på den. Jeg kommer jo til å dø! Nei, da bare litt. Vi har funnet noen som sånn akkurat passe sterke. De kan jeg smake på. Som sånn... Vi kjenner det. Hadde det vært mye mer nå, så hadde det vært vondt. Men det går greit. De veldig gode. Jeg har... Couscous. Couscous noe jeg har smakt før. Jeg har vel som regel, hvis jeg har spist det, så jeg har spist hos dere. Vi har filmet et par matlagringsvideoer der vi har hatt couscous med nå i det siste. Jeg vet ikke om dere har sett dem enda, for vi har filmet noe som skal ut i januar, så jeg tror det derfor vi brukte dem, hvis ikke jeg husker helt feil. Men da har jeg virkelig fått smaken av det igjen, pluss at det har vært couscous til begge middagene jeg har fått hos Guro og Petter, som fra HelloFresh. De veldig glad i couscous. Det jo godt. Ja, ja. Jeg synes det mye bedre enn ris, for eksempel. Ris mye tyngre. Ja, og det her veldig lett. Du kan gjøre så sykt mye forskjellig med det. Så nå har jeg virkelig fått øya opp for couscous, og jeg tror jeg kommer til å bruke det ganske mye fremover. Over til litt mer sånn random ting. Denne koppen. Det et pingvinhode, folkens. Et pingvinhode. Den verdens søteste kopp. Jeg elsker den. Den kjøpt på Starbucks. Jeg har ikke vært på Starbucks. Jeg har Nei, jeg håper på... siden du var der. Jeg var der på nettet. Oh, ja. Den var på tilbud. Jeg tror den kostet 69 kroner. Sånn. Den ikke så veldig stor, og nå i november så har det vært litt kaldt til å drikke en del te. Hvis jeg drikker av den her, så drikker jeg gjerne 2 kopper te, faktisk. Fordi at det ikke stor i plassen. Den var ikke så veldig stor. Nei. Jeg håper at Starbucks-koppene pleier å være ganske massiv, egentlig. Han på størrelsen med hånda mi. Den så søt. Jeg har Fuzzy Socks. De jeg kjøpt på normal, men det ikke jeg som har kjøpt dem. Jeg fikk dem i gave av Miss Betta og Susanna når de var på besøk hos meg. Jeg avhengig av disse type sokkene om vinteren, for jeg har dem å fryse så fælt på føttene. Og de her jo spesielt fine fordi det snømenn på den, og når jeg har dem på meg og titter ned på føttene mine, så blir jeg ordentlig godt humør. For det første fordi jeg tenker på hvor koselig jeg hadde det samme med Susanna og Miss Betta, men også fordi med snømann, og snømann minner meg om jul. Og hvem blir ikke i godt humør av jul? Og når jeg først inne på jul, så kan jeg i samme slengen bare nevne juletreet mitt som en favoritt, for jeg har pyntet juletreet! To siste favorittene mine to apper. Det første et spill som heter Redecor, som et sånt interiørspill hvor du får en tegning, da ser det ut som. Det akkurat som du skal fargelegge en tegning av et rom, og så skal du velge liksom farger og tapeter og sånne ting. Men så det med på en sånn avstemming, så du ender da enten på første til tiende plass. Og så hvis du ender på første, andre og tredje, så får du også sånn poeng og liksom penger som du da bruker, som du kjøper liksom dette tapeten og sånn for. Jeg digger det. Jeg synes det kjempegøy. Og så det en app som jeg snakket om før, som heter Min Baby, som jeg fortsetter å bruke til Mikkel, fordi jeg synes det veldig kjekt å kunne registrere når han sover og hvor lenge han sover, når han spiser og hvor mye han spiser, og når han skifter bleie, eller vi skifter bleie på han, og eventuelt hva det han har gjort i sed pleie. Det ikke det at jeg føler at jeg må ha den oversikten, men jeg bare liker å vite at han får nok søvn, at han får i seg nok måltider, får i seg nok mat, har han drukket noe i dag. I løpet av en dag så tenker man jo egentlig ikke over hva man har gjort og ikke gjort. Man må ikke gjøre det. Jeg liker å gjøre det. Hvor lenge jeg kommer til å gjøre det, det vet jeg ikke. Jeg har en pysj. Den fra Cubus. Det to pysjer som jeg hadde lyst til å nevne, men det samme type pysj. Begge to fra Cubus, men de har forskjellig utseende. Det her en helt grå en, som det står Love på den ene siden. Buksa også helt grå. Jeg har en julepysj i samme type pysj som jeg og Guro og mamma har lik. De så deilige fordi at nå har vi kommet til en årstid, og jeg har blitt litt frossen. Må nå sove med langarma og langbeina og sokker om natta for at ikke jeg skal fryse ihjel. Og den siste en YouTube-videofavoritt, og det kortfilmen til Taylor Swift av sangen All Too Well.
All Too Well er en av mine absolutt favoritt Taylor Swift-sanger. Jeg elsker den sangen. Nå har hun gitt ut 10-minuttersversjonen, og den har hun også laget en kort film til, som da var med Sadie et eller annet, hun spilte i Stranger Things, jeg husker ikke etternavnet hennes, og Dylan O'Brien, som spilte i Teen Wolf, som jeg og Guru absolutt elsker. Jeg ble mektig imponert over den kortfilmen. Altså, Taylor Swift får jo lufta litt følelser om en eller annen ekskjæreste, alle spekulerer jo om hvem det er. Hun har vel kanskje bekreftet at det er om han. For meg så spiller det ikke noen rolle hvem hun har skrevet sangen om. Det interesserer meg egentlig null og niks. Men jeg liker sangen veldig godt fordi det hun synger om er noe som man kan kjenne seg igjen uansett hvilken type brudd du har hatt, så kan du kjenne igjen litt av det hun synger om. Jeg synes det var morsomt at hun har gjort det selv, at det er hun som har skrevet den og at hun har regissert den og sånn. Så jeg likte det at hun har gjort noe litt annerledes med den da. Enn det du kanskje ser, dette var ikke en vanlig musikkvideo, for å si det sånn. Det var favorittene våre fra november. Vi vil gjerne høre noen av deres favoritter i kommentarene under. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!